Chanot Senno de C 409. Det er den første båten I en ny serie, og den varsler hvordan Chanot vil se ut de neste 10 årene. Vi sitter I forlugaren. Den forlugaren, her har vi flere alternativer. Vi kan enten få den med kontorpult, sånn som det I denne båten. Vi kan selvfølgelig få den uten, og vi kan sette inn et stort bad I lugaren. Hvis vi går akterover, så finner vi en stor salong, og det som spesielt I denne båten som har tre lugarer, det at vi har et stort bad med eget dusjrom. Det har vi savnet på Chanot-båtene. Men du kan også få den med to lugarer, med et enda større bad, og da blir den ene lugaren mye større. Med forskjellige riggalternativer. Denne båten som vi har på messen utstyrt med selvskjøtende fokk. Den kan også leveres med en 105% overlappende fokk og med en performance-versjon hvor du har en Genoa på 140%. Det som også veldig fint med båten at den lagt opp med tyskerskjøte sånn at du kan styre både storseil og Genoa fra rattposisjonen.